Forrige gang på Total Drama Island var deres undertegnede borte fra å lede en stilig prisutdeling, så sjef tok over som vert, og gjett om han var brutal mot camperne. Ikke bare dumpet han dem midt i skogen for å kjempe på egen hånd, men han lot dem bli alene med den skremmende Sasquatch Anaqua. De løp hitover, de løp ditover, de løp inn i en hule full av flaggermus. Massiv feiltakelse, må jeg si. Omsider innrømmet jentene nederlag, så guttene delte med dem. Men jentene rundlurte dem og stakk av med alt, inkludert verdigheten deres. Det beviser nok en gang at hete damer slår godtroende gutter hver gang. Til slutt var det rampegutten Duncan som måtte gå skammens brygge. Han etterlot 3 campere som skal få gjennomgå når vi går inn i vår hittils mest spennende utfordring. Tror du meg ikke? Da trippel utfordrer jeg deg til å se denne episoden av Total Drama Island! Hei mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Semifinalen! I dag belønner vi deltakerne våre med en spis så mye du orker pannekakefrokost. Det stemmer, ekte mat, hjemmelagt servert med friske ingredienser relativt nært utgått på dato. Så jeg kom meg faktisk blant de siste 3. Det bare viser hvor langt en dårlig holdning kan få deg. Så hva da? Jeg visste jeg ville klare meg hele veien. Kjempesjokk. Jeg fatter bare ikke at rare goth-freaken klarte det. Jeg ville tro det. Jeg drømte om at det kunne bli sant, og nå er dagen endelig her. Så mange pannekaker du orker. Ja! Vi får pannekaker, vi får pannekaker. Åh! Ikke vær beskjeden, kompis. 4 ord. Alt du klarer spise. Du har pannekakene, jeg har magen. Last dem opp! Ja! Nå har du skjønt det, baby! Ja, pengene ville vært fantastisk. Men vet du hva som ville være bedre? Sørge for at Heather taper. Heldigvis konkurrerer jeg mot Freakshow og Feitegiganten, så de kan like gjerne gi meg sjekken. Jeg mener, kom igjen. Jeg tror vi alle vet hvem som vinner. Pannekaker, pannekaker, pannekaker! Hvis jeg vinner, skal jeg kjøpe Camp of Anaqua, så jeg kan brenne det ned og gjøre den om til en kirkegård. Pannekaker, pannekaker, pannekaker! Når jeg vinner, tenker jeg meg min egen spin-off-serie. Verden gjennom Heathers øyne. Jeg vil aldri vinne, men hvis jeg gjorde, skulle jeg begynt hver dag med pannekaker, fordi jeg som små mini-solstråler fylt med godsaker. Personlig har jeg fått nok drama for et helt liv her. Jeg mener, Owen er grei, men 8 uker med Heather var omtrent like moro som er munnen full av betente jeksler. Klart 8 uker med disse taperne er nok til å bli sprø av, men i det minste vet moderskipet nå hvor Gwen er, så de kan hente henne. Og Greenpeace kan pakke og merke Owen som det farlige avfallet han er. Men alle pannekaker du kan spise i verden vil ikke være særlig uten venner å dele med. Man.
Klart Owens kjempeflaks har vunnet ham noen få utfordringer, men det er hans evne til ikke å bli frastøtt av noe spiselig som bekymrer meg. Har du noen gang sett hvor mye et dosete ligner på en pannekake? Og lat. Snegler kunne lære av treigen. Jeg burde antageligvis spytte ut dette. Heldigvis har Gwen ingen styrker. Hun er bare en billig gatepøbel med dragepust og stygt hår. Heathers styrke er tydeligvis hennes bunnløse ondskapsfullhet. Jeg vedder på at hennes superego blir hennes fall. Campere, velkommen til semifinalen. Produsentene gikk tom for sinnssyke måter å torturere dere på, så de spurte de utstemte camperne om ideer. Det viste seg at de hadde mange. De utstyrte oss med de sykeste, mest sprø og sinnssyke vågestykkene som kan tenkes i TDIs-versjon av Flasketuten peker på! Vi begynner med Izzy, Trent, Cody, Justin, Noah, Leshana, Lindsay, Beth, Tyler, Harold, DJ, Jeff, Bridget, Duncan, Courtney, Eva, Katie og Sadie. Og den hjemmeunderviste kvinnehatende bondegutten, Ezekiel. Sett dem alle sammen, og vi har en skikkelig rå lek med Jeg, Trippel, utfordrer deg! Hva er dette for noe squeep? 5. klasse? Hvorfor leker vi ikke kyss, klapp og klem i et ekkelt kjellerskap? Ja! Godt valg! La oss gjøre det! Au! Spillerne bytter på å snurre flasken. Camperen den peker på bestemmer hva slags vågestykke du får utdelt. Du kan ta vågestykket selv og vinne et slipp unna vågestykkepass, eller dytte utfordringen over på en medcamper i håp om å få sparket dem ut. Og hvis vi nekter å gjøre vågestykket? Og ikke noe bra valg. Den som trekker seg fra vågestykket sitt vil bli sendt rett til skammens brygge. Ta taperbåten, får ikke gå til campbålet, får ikke samle marshmallow, og får ikke vinne $100 000. Wow, en sudden death-eliminering. Bra, den. Ok, hvem er klar for å ydmyke seg selv først? Samme det. La oss bare bli ferdig med dette. Ja vel, så her er greia. Sjef og jeg har et lite veddemål gående på si. Den som spyr først, må hoste opp 100 spenn. Ok, la oss få fart på denne festen. Dunkens utfordring. Slikk armhulene til Owen. Gwen, du kan utføre vågestykket selv, eller utfordre en av konkurrentene dine til å gjøre det. Uansett, noen vil slikke armhuler de neste minuttene. Jeg trippelutfordrer Heather. Du kan late som du slikker en iskremkule. Klapp igjen, Owen. Minus kroppslukta. Jeg advarer deg. Og armhullhåret. Å, fy! Det var så kvalmt at jeg nesten spydde. Nesten. Ezekiels vågestykke er tygg din egen tånegl. Sakte. Gwen. Jeg utfordrer Gwen. Ikke få den i halsen, kjære. Han sa tygg den sakte. Sånn. Fornøyd? Veldig. Jeg ser bare for meg Trent se på dette, og noe sier meg at han ikke vil være ivrig på å leke leppeliv med deg på en stund. Sier du, armhulspust?
Tygg en bit av Harolds tyggis. Jeg vil ta vågestykket. Dude, det er tyggis. Harolds tyggegummi. Jeg vet det, men det må være rimelig spesiell hvis han har spart på den. Wow. Mye smak. En delikat, fruktig aroma med et snev av sitron. Robust, men balansert. Sommeraktig. Og en sprø kjerne. Owen vinner det første fripasset. Og en stivkrampesprøyte, hvis du vil. Nei, jeg klarer meg, takk. Dette kan bli vanskeligere enn jeg trodde. Velkommen tilbake til TDIs semifinale. En utfordring vi liker å kalle Jeg trippelutfordrer deg. Gwen, det er din tur. Slipp et brett med is i underbuksene dine og la den smelte. Er det alt? Det fikser jeg. Det er en kald dame med en iskald holdning som kjøler ned ved Bare gi meg det dumme fripasset. Min tur. Og jeg tar vågestykket. Jeg bryr meg ikke om hva det er. Aldri i verden om jeg hadde tenkt å la de nerdene slippe foran meg. Og hvor ille kunne vågestykket være? Jeg hadde allerede slikket Owens armhule. Sorry. Klapp igjen, Owen! 2 ganger på rad må svi. Jeg mener det. Særlig siden jeg aldri vasker der inne. Ikke fordi jeg ikke vil, men jeg bare glemmer det. Hei! Du spydde ikke denne gangen. Går det greit? Ok. Vi gir Heather noen få minutter til på pustemaskinen før vi begynner neste runde. Ok, sjef har laget snacks. Vil noen ha peanøtter og syltetøy? Stilig! Kom igjen, Izzy. Kjør på! Gi en puppenuppe på en sovende bjørn. Ja! Høres rått ut, kompis. Hva er en puppenuppe? Hei der, herr Bjørn. Jeg skal bare gi deg et lite klyp og se om kommer meg. Slikk Owens tålo. Er det det den svarte guffa er? Jeg bruker fripasset mitt. Godt valg. Drikk blandet fruktpunch fra fellestoalettet. Litt av en oppgave, Gwen. Vil du bruke fripasset? Eller sparer jeg det til et enda sykere vågestykke som kommer senere? Hva gjør jeg? Hva gjør jeg? Jeg går inn. Så totalt sykt. Sjef ryker ut. Fy flate, det er så motbydelig.
Her. Med denne farten kommer Trent til å trenge en giftopprensningsstyrke bare. Spis hundemat! Yeah, baby! Sorry, folkens. Jeg får aldri bra hele tida. Ok, downboy, lobb! Dude, du har 2 fripass du kan bruke. Eller bedre, du kan utfordre en konkurrent. For eksempel en uten fripass. Du har fortsatt litt mavenavlesmør på underleppa. Og gå og putt trynet ditt i do igjen. Det er greit, kompis. Bikkja mi digger denne maten. På tide å finne ut hva jeg har gått glipp av. Og kjøttaktig smak. Ok, det var så ekkelt. Er det ingenting disse tvillingene ikke vil gjøre? At ingen er ute. Og Owen har 20 fripass. Yeah, baby! Gwen og Heather har 0. Men bare slapp av. Det er fortsatt masse å bli motivert av. Hvis du hjelper meg med å få ut Heather, skal jeg dele gevinsten min med deg. Hva om du ikke vinner? Jeg kan bytte med en eske donuts. Damen kjører en hard forhandling. Avtale! Chris, jeg vil gjerne gi bort halvparten av fripassene mine. Greit. Er du sikker? Hallo? De har rotta seg sammen! Det er fullstendig urettferdig. Få frem regelboka di og ta den regelsjekk-greia di. De har helt klart slått seg sammen og skal drukne meg i vågestykker. Det er nødt til å være en regel om sånne ting. Sorry. Det er regelen. Ingen regel i sikte. Nada. Drikk en mikset puré av sjefs mystiske kjøtt. Elle, melde, deg fortelle, Heather. Endelig får jeg en pause. Aldri i verden om Lindsay kunne tenke ut noe slemt. Du kommer ikke til å like denne her. Få hodet ditt barbert av sjef. Hva? Lindsay ruler! Hva blir det til Heather? Skal du ta utfordringen? Eller skammens brygge?
Det var et uheldig uhell. Ser ut som Heather er ute. Hva snakker du om? Han barberte hodet mitt! Sant. Men du aksepterte egentlig ikke vågestykket. Hvis du hadde, ville du fortsatt vært skallet, men i det minste med i spillet. Det var strengt. Tøff melding. Sorry, sånn er reglene. Jeg syns du sa det ikke var noen regler! Ja, jeg vet det er komplisert, men her er saken. Du taper, de vinner. Er det mulig? Vi vant! Yes! Greit! Men du skal få høre fra advokatene mine. Ja, jeg vet det. Det kommer til å bli en lang tur. En lang tur til retten når jeg saksøker deg for alt du har. Og så var det 2. Følg med for å se hvem som vinner sjekken på $100,000 på Total Drama Island. Vil du ha drama? Du kommer til å bli pengeløs. Arbeidsledig navnet ditt vil banneres i hver eneste blogg herfra til Cape